For andre år på rad så arrangerer Kongsberg Gruppen teknologiseminar her på Krona for alle elevene på 10. trinn i Kongsberg, og det har også kommet 85 elever fra Notodden. De som går på 10. trinn nå, de skal ta et viktig valg innen 1. mars neste år. De skal velge hvilken studieretning de skal gå på. Så vi har lagt opp et program med både informasjon om yrkesfag og yrkesfag og informasjon om studieforberedende. De får møte unge fagarbeidere, unge lærlinger, unge ansatte i Kongsberg Gruppen og få høre om de forskjellige mulighetene de har til å gjøre et av sine første viktige valg. Så det er veldig spennende å ha besøk av 430 flotte ungdommer og få lov å gi dem noen tips på veien videre her på Krona.